som heter Møtestedet. Den drevet av Kirkens Bymisjon I Drammen. Det en åpen kafé for alle, men målgruppa voksne rusmisbrukere. Jeg har blitt veldig glad I gjestene våre. Mange av dem flotte mennesker med mye ressurser og mye omsorg I seg. Men ute I samfunnet så blir de behandlet som søppel. De sier ofte det at de opplever seg som søppel eller luft eller ingenting ute. Ellers så det jo ikke til å stikke under en stol at de trenger mye penger. Mer enn de ofte har I inntekt. Og de som ikke vil være kriminelle, de tigger. Og det hard jobbing og nedverdigende. Og de som ikke orker å tigge, de må skaffe seg penger på annen måte. Her serverer vi mat, middag, hver dag. 10 kroner koster det. Da kan du få så masse mat du vil for en tier. Ikke alle har penger, men det det at rus går foran mat til og med. Det noe med prioritering av penger for folk som aktive I rus. På Kirkens Bymisjon møtte vi en tidligere rusmisbruker. Han fortalte oss sin historie. Og jeg, når jeg gikk på barneskolen, sånn, der slo jeg aldri. Jeg var veldig pingelig og, sånn, og liksom tok imot, og jeg ble mobba. Så jeg begynte på ungdomsskolen, så var det per gutter som begynte å mobbe meg skikkelig. Og da svartna det for meg, så jeg begynte å slå til han. Og jeg slo skikkelig så han kom på sykehuset. Og da ble jeg kastet ut av skolen. Og da ble jeg til at jeg måtte jo finne noen venner og sånn, så gikk jeg... Hadde det gått et år eller to, så gikk jeg I narkomiljøet da. Begynte å gå med, for da ble jeg akseptert, og da ble jeg godtatt. Og da begynte jeg å røyke hasj som 15-åring. Og så gikk det veldig fort, så begynte jeg på amfetamin, alkohol og kokain innimellom. Og så ble jeg til det at en dag at jeg ikke klarte å gjøre opp gjelda mi. Så var det at jeg ble jo kidnappet, ikke sant? Så da begynte jeg å bli kappet. Og slått skikkelig. Det var et helvete, var det verste mareritt I mitt liv. Dop har en så sterk... Det var så grep over deg at du klarer ikke å slippe fri. Du hekta, så du solgt. I Norge Oslo den byen med flest uteliggere og narkomane. Det vanskelig for disse å få seg jobb når de har lite med attester og eksamener å vise til. Men ved hjelp av bymagasinet Er lik Oslo har det blitt mulig også for vanskeligstilte å ha en vanlig jobb. Er lik Oslo et magasin som blir solgt på gata av vanskeligstilte. Til å være, som å være et alternativ til tigging og prostitusjon. Her har vi veggen med alle magasiner som har blitt gitt ut fra og med for 2,5 år siden. Det det siste magasinet vi hadde før juleboka som nå ute på gata kom. Tilbakemeldinger får jo vi for det meste fra selgerne selv. Og det mye om at det bra bilder. For det meste I forhold til forsiden, for den har man... Konseptet på den at det skal være rent og tydelig. At det skal snakke for seg selv ute I gata. Jeg har jobbet frivillig I et år, og jeg ble avhengig av å være her. De menneskene som kommer inn døra her det så flotte mennesker, og de blir så tråkket ned på av det store samfunnet der ute. Og det å være et vanskeligstilt menneske vanskelig. Man blir gjerne dømt. Det et tabu å være annerledes enn andre. Det tabu å bruke rus. Man blir tråkket ned. Og som mange sier selv, at de føler seg mindre verdige enn andre. Da.